Hallå. Det här är Nationalbibliotekets nya kartcenter. Var med och se. Kom. Här är det fina ting. Och här är då kremen av Nationalbibliotekets kartsamling. Det som är samlet här är först och främst den så kallade Ginsberg-samlingen. Som är en samling på cirka 2000 gjenstander som visar historien om kartläggningen av Norge och nordområdena. Hur lager man bilder av det ukjente? Hur tegner du kart av steder ingen har varit? Och det första tryckta verdenskartet som har med Norden är detta från 1482. Och Ptolemaios tänkte världen som klimazoner och han mente då att polarcirkeln var som slutet på den meningsfyllda geografin. Bortenfor der er det for kaldt, så du trenger ikke vite noe om, du trenger ikke ha noe begrep om det som er nord derfra. Men her oppe altså, så strekker da Norden seg over polarsirkelen, og man kan se at de som har tegnet dette kartet har da måttet brekke i stykker polarsirkelen. Så det er fint, man har måttet bygge et lite anneks for å få plass til Norden, nå når man visste at det faktisk gikk an å leve der oppe og handle med dem. Og så inneholdt denne 1482-utgivelsen også et kart over Norden. Så jeg ble veldig rørt, veldig tatt av den der blåfargen. Og så er det jo, de er fargerike i seg selv, sant? Det er en haug av øyer som i dag er ukjente for oss, som ligger rundt omkring her og er røde og gule og blå og grønne. Og i dag er kartene mindre fargerike, og det er mindre eggevitt i dem, og det er mindre av alt. Men det er klart, det er lettere å finne veien igjen. Her borte ligger da en av de virkelige skattene i samlingen her. Dette er vår utgave av Olaus Magnus' Carta Marina. Så her er norske kysten er da her sånn. Så er Sverige og Østersjøen. Så er det et ganske godt kart. Når man tenker på at dette er laget av folk som aldri hadde vært høyere enn et kirketårn. Men her, sant? Der er en sjøorm som kveiler seg rundt et skip. Og det er da rett vest for Malstrømmen, altså Moskenesstrømmen ved Røst. Så de virkelig flotte, helt spektakulære sjøormene, det er de som er varsler om at dramatiske ting skal skje. Her er det nok et varsel om at det er store omskiftninger i Norden. Olaus, som laget dette kartet opprinnelig, var en katolikk som var veldig opptatt av å slå tilbake lutherdommens framvekst i Norden. Og Nordsjøen er i hans tilfelle fullt av uhyre også fordi de er tegn på at verden mer eller mindre kan gå under hvis protestantismen vinner frem. Men det er ikke bare det som er her. Hvis man ser rundt omkring videre på kartet her, så er det fullt av forskjellige typer uhyr. Her er det noen folk som har gått i land, noen sjømenn som har gått i land, og de har med en gryte og de har tent bål, fordi de tror de er på en øy. Men de er da i virkeligheten på et sjøuhyr. Så der er et varsel om at du ikke skal være blind for farene som skjuler seg i verden. Her nede, utenfor Bergen, tilfeldigvis, så er det da en mindre lokal sjøorm. Så de kan lære bort en masse ting, så det å se på et kart lærer ikke tilskueren bare om geografi i vår forstand, så hvordan landet er distribuert. Det lærer også om hvordan du skal leve ditt liv, og hvordan du skal forstå dine omgivelser og alt som omgår deg som budskapet fra Gud. Verden er liksom en slags ny bok, det er Bibelen bind 2. At når du har lest Bibelen, så skal du også være i stand til å fortolke verden og bli et bedre menneske. Det er jo et vakkert spørsmål, altså. Mange vil jo si at du blir et bedre menneske av å gå på tur. Kart kan jo vise steder der det er vakkert å stå. Sånn kan man si at det fremdeles kan være et samspill mellom kart og terreng som handler om dannelse og foredling. Men da skjer jo foredlingen når de går ut i terrenget og opplever skjønnhet og det sublime. Og ikke lenger av at de ser bare på kartene og blir skremt av sjøormen. Jeg kan vise frem det store bordet.
og nesten alle av de kartene som blir stilt ut, skal også kunne studeres her. Og da kan man se på det i fantastisk detalj. Så her kan du se hvor fint det er laget, og du kan se det er det vanskelig å få sett på kartet inne i et monter, at sjøormen faktisk holder på å spise en mann som er ombord på skipet, og du kan se hvor redde de andre er, og du kan se liksom det vilt oppsperrede blikket, og de kulrunde øynene til sjøormen, og hvordan det kulrunde øyet liksom forgrener seg videre nedover på denne lange, uhyggelige slangekroppen. Så detaljer som ville ha vært upåaktet selv for folk som så dette kartet på 1500-tallet. Da kan man alltid si at originalen er best. Men da kan du bare gå og se originalen. Den ligger rett der borte. Det er så fint. Og dette er jo bare overflaten av overflaten av overflaten. Dette er det første møtet med de historiske kartene våre. Men det er så mye mer. Og vi vil så gjerne snakke med folk om dem. Så kom tilbake. Husk det. Kom tilbake litt, så ses vi.